Dette. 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 Dette glemmer jeg aldri. Den dagen Jesus møtte meg, den glemmer jeg aldri. Jeg har lyst til å fortelle en, litt spesielt fra hytta. Vi hadde lyst til å bli ferdig med malingen, meg og mannen min, og så skulle vi kikke deg ut, og så så det veldig, veldig grått, og så ut som det kom til å regne, så jeg sa til Jesus, Jesus, kan du hjelpe å stoppe regnet? Og jeg kom ut og begynte med malingpøsene, og skulle til å begynne å male, så kom naboen opp, og så sa han, skal du male i dette regnet? Det kommer jo regn. Så sa jeg, ja, men jeg har bedt til Gud om han kan stoppe regnet, sa jeg. Og så skulle vi til å male, så kikket jeg opp på himmelen, så ble det kålsvart. Og jeg kjente på hvordan troen sank. Så sier jeg, oi, jeg tror vi må bare pelle inn alt. Og så taler Gud så sterkt, så sa han at, Astrid, ikke se på mørket. Begynn å prise meg. Begynn å synge for meg. Så jeg sa til mannen, vi må begynne å synge, sa jeg. Tørte ikke å se opp. Så jeg bare sang og sang. Og ingen regn kom. Og neste dag så måtte jeg be det samme bønnen. Naboen kom opp igjen og sa, skal du male i dag? Ja, jeg har bedt det samme bønnen, og vi ble ferdig. Det som ble så stort etterpå, det var det at det mørket som vi har nå, det var før koronaen, så kjente jeg bare det at det mørket som vi føler kanskje kommer inn i, og folk har det tøft og vanskelig, da skal ikke vi se på mørket. Vi skal se på Jesus. For han har kontroll. Han vil, han kommer til. Og jeg tror det kommer en kjempevekkelse for Jesus kommer igjen. Og da vet jeg at den som holder seg nær til Jesus, den er trygg. Han sier, vi er barn av Gud. Og han vil føre oss igjennom. Og det skal gå til seier. Så jeg bare sier det der som frykter og i denne tida. Se på Jesus. Hold deg nær til han. Så skal du få fred. Som ikke verden kan gi, men som Gud kan gi. Dette glemmer jeg aldri.